So, this week... Jeg skal ikke snakke engelsk. Unnskyld. Hallo alle sammen. Denne uka på Daily Vlogger så har vi nyttårsuka. Er det det vi kaller det? Nyttårsuka? Ja. Nyttårsuka. Vi har nyttårsuka. Og jeg er en person som... Jeg liker ikke sånne nyttårsforsetter og sånn. Så jeg har funnet en test på dette. Så, testen heter så mye som... Hvilken nyttårsforsett burde du ha dette året? Så jeg tenkte liksom, why not? Try. Det er 7 spørsmål. So, here we go! Første spørsmålet er, hvilken av disse legendene ville du spist middag med? Mor Teresa, en eller annen Jax Cousteau, Bill Gates eller basketballspilleren Michael Jordan? Jeg ville spist middag med Bill Gates bare fordi han er rik. Spørsmål nummer 2 er, flyselskapet har mistet bagasjen din. Hvordan reagerer du? Concerned. Du fortsetter å kontakte customer service for å sjekke hvordan prosessen går. Du er hopeful. Hopeful. I don't know. Og er sikker på at bagasjen din vil dukke opp en eller annen gang. Indifferent. Nå har du en god... Hva heter det? Excuse? Grunn. God unnskyldning, grunn. Something. Til å kjøpe nye klær. Og nummer 4, du blir frustrert. Så kanskje jeg hadde tatt en good excuse til å kjøpe nye klær i. Hvilke av disse reality-showene vil du helst sett på? Survivor. The Amazing Race, Masterchef, Secret Millionaire. Amazing Race, uten tvil. Hvilken type mat spiser du mest av? Sunn og organic food. Eksotisk og spicy. Hjemmelaget og komfortabel mat. Eller quick and easy to prepare. Blir det den siste, siden jeg hater å lage mat? Hvilken type transport do you prefer? Fly, rulleskøyter, sykkel eller bil? Det var en veldig merkelig sammensetning av ting. Jeg kommer jo ikke så himmelig langt på hverken sykkel eller rulleskøyter. Så jeg må nok takke fly. På jobb så er du most likely to be found dette da. Ute og har pause. På kjøkkenet. På kollegaene dine sine kontorer. Eller i et møte. Sikkert på kjøkkenet. Siden jeg vil ha noe mat, jeg vet ikke. Altså disse bildene vil jeg likt på Instagram. Så er det 4 bilder her. Første bildet er av noen damer som danser et eller annet i en parade. Den andre er en mann som sitter i en hengekøya med palmer og solnedgang. Tredje er en gutt som springer, og det fjerde er en cupcake. Jeg hadde likt han med solnedgangen. Calculating! Take a trip. Have you been dreaming about hopping on a jet plane and getting away? The new year is the perfect time to start working towards actualizing your idle vacation. Everyone deserves a little bit of R&R. I don't know. And while there are tons of consideration, like work, money and time, if you believe it, it can happen. Ja, så mitt nyttårsforsett dette året da, er å reise. Enkelt og greit. Reise hvor? I don't know. Askim. Yeah, I'm going to Askim. That's... Hilsk. My new year resolution is already solved. Yay! So awkward. Ja, jeg håper folk har en fin dag i morgen. I morgen er det nyttårsaften, og party and have fun! Hei! Så snakkes vi neste uke.